Den beste søvnkvaliteten får du når du legger deg før klokken 22 om kvelden og står opp før klokken 6 om morgenen. I Ayurveda, verdens eldste helsevitenskap, sier man at du får den dypeste hvilen på denne tiden, altså mellom 10 om kvelden og 2 om natten. Det er også på denne tiden at du bearbeider dagens inntrykk mens du sover. Hvis du er våken på denne tiden, så får du ikke bearbeidet gårsdagens stress på samme måte, og blir mindre uthvilt, noe som igjen gjør deg mer stresset. Unngå å sove på dagtid, da det gjør deg litt sånn tung og dorsk. Dette var tredje video i vår serie om ayurvediske råd mot stress. Mitt navn er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter, så ønsker jeg deg en flott og stressfri dag.